make a noise and make it clear. Takk for denne herlige manifestasjonen. Det ikke så ofte jeg går I tog for ting. Ofte mot ting, men det jo jævla gøy å få lov til å gå I tog for noe. Kjære venner av Bybanen, dette valget et bybanevalg. Og det som helt avgjørende I neste periode, det at det blir flertall for miljøvennlig byutvikling, og kampen står nå om å sikre en fortsatt satsing på bybane, på buss, sykkel og gange I Bergen. Og for å få det til, får vi det til, så blir det en seier for miljøvernere, for barn, ungdom, eldre og folk som vil la bilen stå. Kampen vår for frisk luft, mindre trafikkstøy og en by som koblet sammen av ikke-støyende, tilgjengelig og skinnegående kollektivtrafikk I dagløsning med hyppige avganger, framfor kø, luftforurensning og trafikkslum. En by hvor vi kan sykle og gå mer. I bybanesaken der tar vi I SV ingenting for gitt. Men vi har vært tydelige hele veien på at bybanen må fram, og vi har alltid ment at det gjør vi best ved å legge den langs bryggen. Å legge bybanen langs bryggen vil være det trasévalget som gir best effekt på kollektivtrafikken totalt sett, for da får vi dekket viktige byområder som Bryggen, Bontelabo og Torget, I tillegg til at vi får sikret at bybanen gjør det den skal, som å ta plass på veien som ellers ville ha vært full av biler. Bybanen skal binde oss sammen på kryss og tvers av bydeler og fortrenge trafikkslum. SV vil at all vekst I persontrafikk I byområdene skal tas av kollektivtrafikk, sykkel og gange, og at privatbilismen skal reduseres med minst 40%. Derfor så sier vi ja til bybane og nei til monster-motorveiprosjekter som Hordfast, som vil rasere unik og sårbar natur. I tillegg så vil den motorveisutbyggingen øke trafikkmengden inn til Bergen på en måte som vi hverken vil eller kan håndtere. Bybanen til Åsane har blitt nedprioritert alt for lenge. Tiden overmoden for å få bybanen til Åsane. Vi mener det skulle ha vært gjort for 8 år siden. Og det mange som liker å gi inntrykk av at Nasjonal transportplan vedtatt og vil bli gjennomført, men den som ligger til grunn nå har hverken flertall eller finansieringen sikret. Derfor så går vi til valg på 80% statlig finansiering av bybanen. Ja, takk for det. Støttet av bybaneaktivistene SV. Det betyr også at staten må være med og ta kostnaden for forlenging av Fløyfjellstunnel, og ikke minst sikre en fullverdig sykkelvei langs hele strekket. Det vil vi i SV være garantister for å sikre. Jeg har lovet Gabriel å være kort. SV vil ikke risikere noe når det gjelder bybanen til Åsane, så nå må vi i Bergen prøve å være litt samstemte. Vi vet alle sammen at det å lede bergensere litt som å gjete katter allikevel. Så må vi være kloke, og vi må lande på trasévalg over Bryggen og få i gang bybanen fortest mulig. Takk for meg.